Okay, back to game. Oh, der har jeg, her har jeg lagt det utbygget som skal komme ifra den andre. Og egentlig så trenger ikke den være der, for de på samme nivå. Så vi må ha en liten hakke her, en ubrukt hakke helst. Og så skal vi gjøre slik. For her skal det ikke være dør, her skal det være en åpning. Sånn. Da blir det huset enda lenger, og det nå blir det huset omtrent så langt som jeg hadde tenkt at det huset skulle være. Så har jeg begynt å fikse på veggene der, og så må jeg ta og lage litt mer stairs borti her. Mens vi tenker igjennom hva slags... Vent litt. Der. Og dette stemmer jo aldeles fantastisk. Så er det hva som skal begynne med her da. Altså egentlig er det sånn at den beinte, og så er det en snudde, og så er det en beinte, og så er det en snudde. Så da må den beinte være der, og så må jeg ha noe å stå på. En bitteliten. Dette her hadde dere selvfølgelig klart å forestille dere utmerket selv, men det er såpass moro at det skal vi ta og være med på. Her. Og da skal den være ut sånn, og da kan vi lage en snudde. Å, jøye meg. Ble jeg snudde den? Ja, den ble jeg snudde. Og da skal det være en sånn en. Nei, det skal det ikke være. Det var veldig tullt, Aril. Vi får et litt mer spennende hjørne, nemlig når vi gjør sånn som dette. Og sånn som dette. Og så kan man spørre seg selv. Skal vi se, her oppe skal det være, det skal være dør her, så det må være sånn som det er over. Og likevel... Kommer det dør? Hallo, du gris. Å, ja, visst, ja. Aha. Vi må faktisk gjøre sånn. Og så må man ha dør inni der, men går det an? Det blir veldig spennende. Det må vi teste øyeblikk. Jeg skal bare ta liften bort her litt. Og så skal vi se om vi får til noe på denne siden også. Ja. Det var hakket det. Sånn. Hvis vi begynner nemlig med de, så blir alt mye lettere. Og så vidt jeg legger merke til nå, så har solen tenkt å gå ned. Sånn blir det. Og da blir det sånn at vi må ha en sånn en der, altså en trapp som er rette veien der, og så må man ha en trapp som er rette veien der, og så må man ha en trapp som er feile veien der, og så må jeg faktisk opp for å få til den andre der. Sånn. Da ble det ingen som helst slags vinduer på den veggen. I hvert fall ikke forløpig, så det må vi komme tilbake til. Det er ikke der heller, men det må det jo være. Nå må vi sove før de kommer, må vi de sultne, de grettene komme. Og mens vi sover, så skal jeg bare snakke ørlite mer om rødbeter. For dere har sikkert lurt på hva som er så viktig med disse rødbeterne, som gjør at jeg driver leitet de hele veien. Ja, en ting er nå at jeg hadde tenkt at denne hestemarken, de folk som bor her, de skulle leve av rødbetproduksjon. Sant? Og hvis de skal kunne leve av rødbetproduksjon, så må det finnes rødbeter. Men det gjør de ikke. Så, vent litt her. Ja, først sånn. Vi må kanskje bygge på andre sider først da, så det blir et helt hus. Ok, disse
Röbertner er egentlig ikke så forferdelig interessant, hvis vi skal være helt ærlige. Men for det første så trenger vi ikke alltid være helt ærlige, og for det andre så det sånn at det, Röbertner var noe liksom det som var nytt der da. Og så de vil vi ha. Kan vi begynne med en den veien? Ja, vi skal vel det. Det sånn det sant? Hei! Glitsjegris! Og din glitsjegris. Skal vi se, oppå der skal det være en. Ja, da må jeg høyere opp. Og en blir jo fullstendig besatt av disse rødbetene. Altså når jeg går i butikk nå, som jeg antagelig er den eneste av alle Minecraft-spillere i hele verden som gjør at jeg faktisk går i butikk, så ser jeg på rødbetene og tenker, der er det rødbetene. Hva var det du gjorde for noe? Det var feil. Nå må ikke jeg snakke meg vekk. Sånn. Der er det rødbeter, hurra, tenker jeg når jeg er i butikk. Og sånn. Det er jo ikke helt sunt for folk. Så vi må se og få tak i disse rødbetene, mener jeg. Der er det de skal ligge. For ellers så kommer det til å bli en personlig tragedie til slutt ved fraværet av rødbeter. Og det sånn at jeg kunne selvfølgelig ha juksa og gått i Creative og funnet de hekkens rødbeterne. Men det får jeg meg ikke til. Det ikke bra å gjøre det. Jeg lurer på om jeg har nok stairs til dette her, skal vi se. Sånn, ja, det ble litt kjedelig, det må vi nok gjøre om. Sånn, den må være opp ned den. Så da skal vi heller ha en sånn der. Og så skal vi ha med oss den. Ble den opp ned nå? Den ble opp ned nå. Og det samme med den. Og så må vi ha et eller annet her, og skal vi se. Hva gjør vi da? Skal vi telle oss fram, liksom? Jeg tror vi skal ha det skal være vindu der. Hvordan blir det med vinduer? Hvordan blir vinduene? De må være på opp ned ting. Ok, da gjør vi det sånn. Hvordan ble de? Nei, de ble opp ned ting, men det går ikke an å ha vinduer sånn. Jeg tror ikke det går an å ha vinduer sånn. Kan vi se. Vi må ha vinduer. Vi må gå og hente noen vinduer. Ho, ho! Going out. Pff, det mulig at ikke vi kan ha stairs over vinduene. Det vet jeg ikke ennå. Det vet jeg ikke om jeg har prøvd heller med det. Har vi det? Men vi har de under. Nei, det har vi de alldeles ikke. De ligger ut på der. Å, kjære vene, la det være et vindu. La det være et vindu. La det være et vindu. Der er det fire. Glasset, det går ikke an å lage vinduer av. For vi trenger seks. Og her var det noen vinduer her da. Nei, det går ikke an å knuse av vinduet heller, for det går ikke an å bruke om igjen. Vel, da må vi se oss om et vindu der, og der var det ikke vindu. Og her har vi sett, det var ikke vindu. Og vent litt, det var noe der. Den er vindu. Selv om ikke vi skal bruke farget glass, så er det et vindu. Vi løper ned og tester dette, og så tror jeg at dette skal bli en kortere episode, så vi skal øyeblikk la den få være i fred. Og så skal jeg bygge for meg selv etter hvert. Skal vi se, skal vi se, skal vi se, hvordan blir dette da, tror jeg?
sånn og og ja, jeg må opp, for jeg må ta det opp og der. Nei, ikke du. Å, dette ble en tragedie, der knuste jeg de også. Det gikk ganske riktig ikke. Men man har blokk oppå der. Det går ikke. Jo, det går. Kan vi se. Men da blir det sånn dumt lavt. Aha. Vi har blokk ved siden av, det må vi ha. Vi må ha blokk ved siden av. Den må vekk. Og den må vekk. Ja vel, det begrenser jo bruken av vinduer da. Men den nederste skal være. Og så skal det være blokk oppå der. Samme. Nei, det må være blokk på hele. Selvfølgelig må det. Ok, ja, det er bare dette her. Der er saksa. Sånn, da må vi ha to blokker der. Sånn. Og så kan vi sette vinduer inn. Og dette er sånn som vinduene må være. Ok. Da vet vi det. Og så skal vi bare ta og bygge fram videre. For da må det være, for at det skal bli vindu, så må det være sånn der også. Og for at det skal være vindu, så må det være sånn og sånn. Og så kan det innimellom, så kan det være, den er opp ned, så den skal ikke være sånn. Den skal være sånn, og så skal den være opp ned. Og så her da. Her skal det bare være en opp ned, tenker jeg. Vel, hvordan ble det seende ut da? At det ble seende greit ut. Her borte ble det litt rart, men det får vi ta og fikse siden. For nå skal vi si at det var en forhåpentlig kortere episode. Og huset begynner å ta form. Ha det bra.